Hei og velkommen til Margrethes hobbykrok. Jeg heter Margrethe, bor i Trondheim, jeg strikker og jeg syr. For det meste. Da var det på tide med en episode igjen, episode 63, og i dag er det 25. oktober i 2024. Det er fredagskveld, og nå hadde jeg tida til å spille inn i episoden. Skulle jeg sa det til en som spurte om at jeg skulle gjøre det forrige helg, men det rakk jeg ikke. Den helgen gikk så fort. Sånn er det. Så, men jeg er her nå da. Så om jeg da får ut episoden i kveld eller i morgen tidlig, det får jeg se. Men det skjer jo dere når den kommer da. Han kommer nå i hvert fall. Velkommen til nye seere. Veldig koselig at det noen nye som vil abonnere på meg. Og velkommen tilbake til dere som har sett meg før. Tusen hjertelig takk for alle kommentarer, alle likes, alle tommelen opp. Det vi veldig glad for. Eller vi. Jeg glad for det. Ja, fortsett med det. Kjempekoselig å ha kontakt med dere seerne på den måten at dere kommenterer. Så gjerne fortsett med det. Har en trekning i dag, men den tar jeg helt til slutt, ja. Så da begynner jeg bare på, først er hvor dere finner meg hen. Jo, dere finner meg som Margrethes hobbykrok på Ravelry, på Facebook-gruppe, på Facebook-side, på Instagram. Der har jeg begynt å være litt mer aktiv. Håper dere følger meg der. På Snapchat har jeg også laget meg en konto. Det er litt sånn opp og ned hvor aktiv jeg er, men det kommer noe et eller annet innimellom da. I tillegg så har jeg jo laget meg en eplebutikk. Der finner dere meg også som Margrethes hobbykrok. Så gå inn og sjekke eple om dere finner noe av dere har løst på. Ja, så enkelt og greit. Margrethes hobbykrok er overalt. Og det er like greit å bruke samme navn overalt. Så da til ferdig prosjekt. Episoden har jeg jo kalt sokka og lesta. Det vil si at det er jo litt forskjell på sokka og lesta, i hvert fall sånn som jeg ser det. Sokka, det er i sånn tynt sokkegarn, sånn 400 meter per 100 gram, mens lesta er sånn 100 meter på 50 gram eller noe sånt. Men jeg begynner med rosa sokken i 2024. Den har nok vært sett flesteparten av dere. Den ser jo da sånn ut. Med sånne lace-mønster oppå der og rettstrikket fot. Og den snakket jeg vel... tror jeg snakket med forrige gang? Jeg tror det i hvert fall. Men i hvert fall så gjør jeg det igjen da. Lace-mønster oppå her, ja. Jeg ville ha rettstrikket fot her, fordi at det er glitter igjen. Vi ser vel at det glitterer litt grann, kanskje, der. Og det var fordi at jeg ville at glitteret skulle komme frem litt også. Har jo da to sokker, og mønstret her er jo lagt ut på Ravelry, og tusen hjertelig takk til alle dere som har kjøpt det. Den måneden her, altså ut 31. oktober, så går inntektene av salget av mønstret her til Rosa-samstrikken 2024. Som da hun Kristin i podcasten Frøken K arrangerer. Kjempeviktig sak. Nå kjenner jeg jo, jeg tror jeg har fortalt litt om det før, nå kjenner jeg jo ganske mange som har hatt brystkreft. Nå er det en til som jeg kjenner som har fått brystkreft, som da har så vidt startet på cellegift og ja, full pakke, operasjon, cellegift og stråling. Så det er en viktig sak, ja. Og hun sa det, hun også. Kjenn etter. Så kjøper du mønstret her innen 31. oktober klokka 23.59, så går pengene fra salget til Rosa-samstrykken, som jeg sa.
Så jeg strikket da først det paret her. I garn fra Hettestrikk, det må jeg si. Det er silver sokk fra Hettestrikk. Fargen, rosafargen her heter Jul 23-5. Og den kviten, det er ufarget garn. Så måtte jeg jo teste mitt eget mønster, så da var det et par i omvendte farger. Her er også da litt rosa, så dem har jeg lagt inn i rosa samstrykken, for dem herene her var jo ferdig før oktober. Men herene var ferdig i oktober, så da la jeg inn herene i rosa samstrykken. Ja, her er jo også, altså det samme garnet jeg bare bytter om på fargene, og her er det også litt glitter, ser du. Her er det jo en glitter litt i lyset. Så, de her ble jeg faktisk veldig fornøyd med, om jeg skulle ha lov til å skryte av meg selv. Ja, jeg vet ikke om det er så mye å si om dem. Jeg har i hvert fall sendt mange mønster, og det blir noen få tusen kroner til rosa samstrykken da. Har igjen så mye av garnet. Og det blir vel et par sokker til. Ikke akkurat det enn det, men jeg skal prøve å få til noe annet da, av det. Så, veldig fornøyd med det, og som sagt, tusen takk for dere som har kjøpt det, og hvis dere ikke har gjort det, så gå gjerne inn og gjør det. Dere finner mønstret på Ravelry, og dere finner det på Strikoteket for dere som ikke har Ravelry. Har dere ikke Ravelry og finner ikke Strikoteket, altså det er strikoteket.no da, så send meg en melding på Facebook eller Instagram eller hvor som helst, og så ordner vi det. Det er noen få som har kjøpt mønstre utenom Ravelry Strikoteket, og det går helt fint. Pengene går uansett til rosa samstrikket nå i oktober da. Ja, det var det jeg hadde om det. Så tok jeg opp et UFO-par. UFO har du vel hørt om. Uferdig objekt. Jeg hadde jo det garnet her som jeg har strikket av før. Her er tredje paret jeg holder på med i den fargen. Og jeg tenkte jeg skulle bruke opp det garnet før jeg begynner med noe nytt sokkegarn. For å bruke opp noe nøste. Hadde jo to nøster av her. Det er jo sånn 400 meter på 50 gram. Nei, 400 meter på 100 gram, selvsagt. garn fra Tyrkia, 25% polyamid og 75% ull. Og jeg har strikket opp garnet, eller nøste. Så langt kom jeg. Så hva gjør jeg nå? Skal vi se. Det ble altså så mye for lite. Skal jeg da strikke en svart fot her? Altså herifra og ut? Eller skal jeg rekke opp den her og ta noen omganger, sånn at jeg får noen omganger og mer med den? Jeg orsker å rekke opp. Det er ikke svart. Men samtidig så ble det ikke her så fint akkurat da. Men rekker jeg opp så blir det jo en tråd ekstra, to tråd ekstra fest. Men ja, det er ikke all verden det da. Det svarte har jeg mer til. Og det mønstrette garnet, det kjøpte jeg på Ice. En gang for mange år siden. Nå var det. Ja, må nå begynne å bli 10 år siden snart. Og det svarte garnet her, det er Superwash fra Alice. Altså sokkegarn. Samme blandinger. Samme lengde og alt. Så det er ikke helt bestemt meg nå. Men det går det dere tomt i hvert fall. Så er han da brukt opp det nøste. Så vi får se hva det blir. Neste ferdig
Ja, ferdig. Nå blander jeg litt sånn ferdig og holder på med og sånn, men det regner jeg med går bra. Jeg nevnte jo sist at jeg har begynt å strekke lesta, for nå er vi jo over på lesta. Nå er vi ferdig med sokka, og så er vi over på lesta. Svanedalen var en litt herpa den magebeltet her, men det er fra Svanedal. Ja, det står bare Svanedal. Det heter for Globusgarn, det garnet her. Kjempegammelt. Jeg vet ikke når fabrikken ble nedlagt en gang, men den er noe nedlagt i hvert fall. Fann jeg ut på Google. Strykket lesta til bror min. Jeg har strykket ett par. Størrelse sånn 1,42. Og så har jeg strikket et par te, sånn, og jeg hadde tre hesper, 300 grams hesper, tror jeg det var, ja. Var det ikke? Jo, 100 gram, ja, 200 meter. Og jeg har så mye igjen av det tredje, jeg tror det var det tredje, ja. Eller var det andre? Nei. Jeg ble usikker, kanskje jeg har det jo skrevet opp her. Nei, to hespa hadde jeg, ja. Så jeg har en her og to hespa. Ja. Nei, 1,40. Nei, det er tre hespa, ja. Ja, tre hespa. Så har jeg en herre av, det er sånn cirka, ja, hva skal jeg si, 1,76 nøsta, da blir jeg altså 24 gram igjen. Det går litt trekk noen ganger opp i hevet, men jeg har 24 gram igjen. Så her blir det noen striper i noen andre sokker, tenker jeg. Så måtte jeg da gå over, for brummen bestilte jo tre par med lesta. Så da måtte jeg gå over til labbegarn. Det ser da sånn ut. Labbegarn fra Sandnesgarn. Kjøpt på butikken som jeg ikke husker navnet på. Jeg vet det hvis jeg kanskje tenker litt, men, men det var det å komme på. Det er i hvert fall den garnbutikken og Edrun jobber på som ligger på Brekstad på Ølandet. Eller over fjorden, som vi sier. Det var jo så billig garn, så jeg kjøpte jo noen nøster. Og da er jeg altså ferdig med første sokken, og så har jeg kommet så langt med andren. Og her er jeg nesten ferdig med, eller kanskje jeg var ferdig med, nei, jeg har igjen noen få omganger av rangborden så før jeg begynner på herren. Og så la jeg jo ut på sosiale medier, om det var Instagram eller klovan, at jeg strikker jo sokker etter, jeg sier farmorsokker, for at så vidt jeg vet så var det farmors i oppskrift, og, men hun døde jo før jeg begynte å strikke sokker. Så når jeg skulle lære meg det, så var det mor min som lærte meg det, men ifølge hun så var det farmors i oppskrift. Og så er det noen sånne små ting som vi gjør da, som gjør at sokken blir mer passelig på foten, altså sitter bedre på foten. Om det er andre folk som gjør akkurat det som vi gjør, eller jeg gjør, det vet ikke jeg. Fordi at jeg har aldri kjøpt en oppskrift på sånne lester, for det har jeg strekket av så mange par av, det har jeg oppe i høvet. Og så spurte jeg jo om det var noen som var interessert i å ha oppskrift på det. Og det var det flere som sa ja til.
Så derfor så har jeg strikket hit, og så tenkte jeg å... Jeg holder på å skrive det etter hvert som jeg strikker her og ned. Og så tenkte jeg da at jeg skulle ta en video og filme hvordan jeg strikker her. For det så mange som ikke strikker sokker på at de synes at her er så vanskelig. Men den ikke så vanskelig. Og derfor så tenkte jeg skulle filme den her, og så legge den filmen i oppskriften, eller link selvsagt til filmen i oppskriften. Det vil bare ta litt tid før oppskriften kommer, for at når jeg først lager en sånn type oppskrift, så tenker jeg at da lager jeg den i mange størrelser, og det vil jo ta litt tid før jeg får strikket alle størrelsene da. Men det blir en gang. Ja, enkelte ting er jeg jo litt tregg på, sånn er jeg bare laget, men det er fordi at jeg har for lite tid og ja, jeg har så mye jeg skal gjøre, har lyst til å gjøre, at det blir tid til alt. Men det blir til slutt. Ja, det var det. Så da ble det altså to par sokker og nesten tre par lester. Så det er jo litt rart, siden sist. Ja, og så pluss, jeg var vel egentlig, jeg hadde kommet så langt på herren på den. Så jeg strekket resten her da. Så det, den store sokkeleste-episoden. Så, var det en kveld jeg skulle sitte på Teams-møte. Så da tok jeg fram en UFO som jeg ikke har strikket på lenge. Ikke strikket mye, men på en sånn halvandre time på Teams da, så fikk jeg strikket så langt på begge armene. For her strikket jeg jo Magic Loop. Husker du hva det er for noe? Det var den her jeg skulle få ferdig i min egen samstrikk. Det er fortsatt håp, for den varer jo ut året. Og det er den genseren der, dråpedansgenser. Som er da, jeg tror det var knit by, det står jo ikke her da. Det var, altså Jens Hoff kjøpte vel opp knit by etter en gang. Knit Me, kanskje. Knit Me var det, vet du. Og da kjøpte jeg vel også mønstrene. Så da synes jeg den her var så fin. Og hadde lyst til å strekke. Så da kjøpte jeg meg garn, og bordet er stort sett ferdig opp til oppunder armene. Og så har jeg da armene igjen, og så har jeg det bærestykket med mønstret på. Så, ja, det er jo litt igjen da, men samtidig så er kanskje det verste snart unnagjort når jeg er ferdig med armene. Så jeg tenker i løpet av vinteren må nå den her bli ferdig i hvert fall. I jula så vet jeg at da har jeg litt strikketid, så da kanskje. Men det ble noen par centimeter på den i hvert fall. Det neste jeg har strikket på, det er nytt prosjekt som de ikke har sett før. Det er barnebarnet mitt, hun Emmy, hun blir jo 3 år i november nå, 14. november, og da skal jeg nordover og feire 3-årsdag. Og gitt om jeg gleder meg til det, da skal jeg være der i uke. Så må jeg jo få en gave, og så, altså hun blir 3 år og har enda ikke strikket en kjole til henne. Så da blir det Ellie kjole på henne. Ellie kjole, det er et mønster fra Jens Hoff da. Jeg synes kjolen er kjempefin, vi har den hengende på butikken. Sånn modell da, ferdig strikket, og jeg synes den er så fin. Så den her blir til henne.
i de fargene her. Så jeg har igjen da altså så mye på første hespe. Det var 50 grams hespe her da. I Høylands ull fra Jenshoff, eller JH Design. I den fargen her som er sånn vinrød, plommerød. Og så er det hvit, eller natur. Og jeg er da kommet, bare rett på det litt, kommet så langt. Har øket, nei, felt, for at det, altså, kjolen går sånn, og så går det skjørtet utover sånn. Så når det da begynner nederst, så feller du. Ganske naturlig. Kjempefint, synes jeg. Og så er det en liten engel da, til maskemarkør. Hun er jo en liten engel. Og rundt, for at når jeg, altså, jeg har satt inn maskemarkører for hver plass jeg feller da. Når jeg gjør det sånn, så liker jeg å ha likedan på dem rundt, og så har jeg en annen enn der omgangen begynner. Så da ble det engel der, og på dem, alle de andre så har jeg Norsk Strikkeforbund sin. Så det var den gangen her. Så her er det jo helt vanlig rettstrikk. Så det her begynte jeg på, var det forrige helg. Så får jeg se da om jeg blir ferdig til bursdagen. Hvis ikke så blir det julegave. Jeg skal i hvert fall være ferdig til jul. Men jeg har jo to uker igjen før jeg skal dit, så her blir første pri nå fremover da. Og så tenker jeg at hun har bursdag den 14. Ja, det er midt i uka, skal vi se. Det er da på en torsdag, ja. Men vi skal feire den lørdagen. 16. blir det. For at da kommer andre besteforeldrene på besøk da. Så da blir det litt strikket opp i der også. Ja, kveldene, foreldrene er jo på, altså datteren min og samboeren, de er jo på arbeid på dagtid, selv om han har permisjon nå, men jeg har sagt det til henne at hvis han vil jobbe den uka jeg er der, så er det helt greit, så skal jeg passe på å like uten jeg, så ja, kan jeg kose meg med han. Da regner jeg med at hun er med i barnehagen på dagtid, eller at hun kanskje blir hjemme en par dager eller sånt, mens jeg er der da, det får vi se på. Hun må nå i hvert fall i barnehagen på bursdagen sin, tenker jeg, for det er jo artig for ungene å feire barnehagen i bursdagen i barnehagen sin. Så ja, og hvis da begge foreldrene er på jobb, så kan jeg jo strikke litt, ja, kanskje innimellom når gutten søver i hvert fall, kan jeg gjøre. Så vi får se. Men blir den ikke ferdig til bursdagen, så blir det julegave på. Så det var, bare se litt på lista mi. Det var egentlig det jeg er ferdig med og det jeg holder på med. Ikke så lange episoder denne gangen her, men det er vel greit det også. Jeg har litt mer da, jeg skal vise dere. Har innkjøp, det går egentlig veldig fort. For jeg har ett nøste jeg har kjøpt, og det var her. Her har vi fått inn på butikken. Jeg synes det var så fint. Sånn skikkelig julefarger med glitter på. Så det måtte jeg bare ha med. Ja. Varm fra Dalgarn, det er House of Yarn som jeg har her. Her er det, hva jeg stod, 260 meter på 100 gram, pinne nummer 3. Så her er jo litt tjukkere sokkegarn, ikke sånn tynt, men tenker jeg blir gode og varme sokker til jul. Om det ikke blir her jul, så blir det kanskje neste jul. Det går det her, ikke? Ja, det var det. Så har jeg sydd litt.
Jeg visste dere i sommer her at jeg sydde veske til barnebarnet mitt. Når jeg da sendte ut snap om at jeg sydde den, så fikk jeg bestilling på den. Så da har jeg sydd den til, i litt annet mønster. Her er veska her, og søskenbarnet til Emmy som skal ha. Da tenkte jeg at det var lurt å ha litt annet mønster, så de ikke begynner å krangle om samme veska, de to. Ja, akkurat samme mønstre som jeg brukte sist. Jeg tok dobbelt med, for jeg bruker jo sånn hobbyfliselin har gjort. Så jeg tok dobbelt med lag med fliselin da, på ytterstoffet. Og det ble, da ble hun litt stivere og stødigere i hvert fall. Egentlig så er det her en voksenveske. Men med kortere hank, så var det fint ei barnevaske, fin størrelse. Sånn inni, og det er et stort rom, og så er det ei lomme her da. Så mangler, for at du og Emmy så hadde jeg på trykknapp, for da hadde ikke jeg noe annet, men fant ut at det var litt hardt til en sånn liten unge, så jeg har kjøpt sånn borrelås som jeg skal feste på inni her da. Det tenker jeg er litt enklere til en liten jentunge som var, hun var vel 1 år i sommer, hun da. Så den skal hun få julegave, og den skal jeg leve da når jeg skal nordover i november. Så har jeg sydd to ting til, det har vært lite sying egentlig nå i høst. Men jeg har jo sagt at Kristin, Rosa Samstrikken 2024, skal få en pose, eller få en gave fra meg som premie til alle dem som er med på aksjonen da. Eller Samstrikken. Så da ble det en pose her. Det stoffet, det er et gammelt sengtrekk som foreldrene mine brukte. De brukte først og fremst til hva heter det? Gjestedyne. Så det er mange år gammelt, men det er ikke slitt i det hele tatt. Så det synes jeg passer veldig godt til posene, eller til den premien her. Rosene var jo på fremsida, og stripene var på baksida av det sengtrekket. Og så ble det helrosa inni. Og det er da snorpose, som du snørper sammen sånn. Plass til en genserkvantitet oppi her. Og så har jeg da sydd en. Jeg sydde to stykker samtidig. Så den ene går til Samstrikken til Kristin, eller Frøken K, Rosa Samstrikken. Og den andre, den går til Samstrikken på Rosa Sokken 2024. Det glemte jeg kanskje å si, men jeg har jo samstrikk på den våtene her i min egen revergruppe. Så strikker du her og legger dem inn der. Så får du, eller så er du med i trekninga på en sånn pose da. Kanskje jeg legger litt småtteri oppi, det får jeg se på. Kjem litt an på hvor mange som strikker dem. Blir det riktig mange som strikker dem og legger inn, så kan jeg jo sy en sånn pose til, for jeg har mer av det stoffet her. Så gjerne bli med på den samstrikken. Og da kan jeg jo si den andre samstrikken med samme. Det nevnte jo så vidt i stad. Jeg har jo da samstrikk på JH, eller JH samstrikk 2024. Den går ut 31. desember. Samstrikk på JH mønster og eller JH garn. Strikker de med JH-garn, så har de en sjanse. Strikker de mønstre fra JH, så har de en sjanse. Så hvis de da strikker
med et GH-mønster med GH-garn, så kan jeg legge inn to ganger i revelry-tråd, og så er det med, eller har de to lodd i trekninga da. Ja, den går som sagt ut året, og den samstrikken på rosa sokken 2024, den går ut oktober da, har jeg satt. Så da er det mulighet for premier. Så var det det neste jeg hadde på tapetet. Det er litt annet som, hva heter admin? Det heter jeg. Jeg har jo da annonsert tidligere at jeg har en sånn julegave som jeg selger som en sånn pakke. Det dere får vite er at dere får en strikkepose som jeg syr. Dere får et nøste, nei, hespe, som stulenstrikket farger, en bjørn. Og så lager jeg et nytt sokkemønster som er med i den pakken. Så pakken består da altså av strikkepose, et 100 grams hespe fra stulenstrikk og et nytt sokkemønster. Og så kanskje jeg putter inn litt små stasj oppi. Den julegaven har jeg solgt noen av, og tusen takk til dere som har kjøpt. Men jeg har fortsatt plass til noen flere da. Så har du lyst på en sånn en, så setter jeg påmeldingsfrist til, hvordan vi kan sette til, jeg kommer tilbake fra ferie. 17. november, tenker jeg vi satt, nei, fordi at han Bjørn skal jo sende garnet oppover til meg, og så skal jeg pakke og sende til dere. Jeg har sagt 1. november tidligere, så jeg tror jeg bare holder meg til det. For da får vi sett litt på det. Før jeg drar på ferie, sånn at Bjørn får sendt garnet til meg. Det er jo en julegave, så jeg må jo være sikker på at dere får det til julaften. Men prisen da på en sånn gave er 600 kroner, og det inkluderer da, som sagt, strikkepose, et 100 grams hespe med garn, et nytt sokkemønster, og det dekker også portoen til dere. Så vil dere ha en sånn gave, så kan dere vipse meg på det nummeret under her. Det er jo vips 816049 til Margrethes Hobbykrok. Dere må sende meg da en melding på Instagram eller Ravelry eller Messenger, hvor dere finner meg hen. På der dere skriver opp adressa deres og telefonnummer deres. For når dere vipser til en sånn bedriftsvips, så står det på nummeret, så står det pluss 47, og så står det stjerne, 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 og så står det 4 siste tallene. Så derfor så har ikke jeg fulle telefonnummeret på dere som har vipsa. På vips da. Men send meg en melding med adresse og telefonnummer, så sender jeg pakken når det nærmer seg jul. Så fristen på det er da 1. november. Så, ja. Eller skal vi si 10. november, kanskje, for da kan en Bjørn sende det mens jeg er Nora for. Det kan vi gjøre. 10. november er siste frist for å melde seg på det. Ja. Da sier vi det. Så har jeg i fjor, så glemte jeg jo helt av det. Hvorfor? Det vet jeg ikke. Det var bare, jeg kom på det så tett opp under jula at det var for sent, rett og slett. Jeg har jo 4 år tidligere hatt julegavebytte på Ravelry.
Det vil si at dere melder dere på tråden som da heter, skal vi se, hvor revelry fanen min? Den fant jeg ikke i farta, nei, derfor så leter han opp på nytt igjen. Den heter julegavebytte 2024. Og der er det sånn at dere melder dere på, og så bytte, altså dere melder dere på, og så har jeg da en liste når fristen har gått ut, og så trekker jeg hvem som skal bytte med hvem. Da blir det to gaver mot, eller en gave mot en annen person. Helt tilfeldig hvem som blir trekt, men ja, det blir noe trekt. Kriteriene for det er at pakken skal inneholde minimum 200 gram garn. Om det da er fire likedane nøster, altså fire 50 grams nøster, om det er to likedane 100 grams hesper, eller om det er fire forskjellige 50 grams nøster, det er opp til dere. Men minimum 200 gram garn. Og om du da velger å gi andre strikkerelaterte ting i tillegg, det blir helt opp til deg selv. Jeg har sagt at i jula så har vi nok av snacks og kaker og god mat og greier, så vi dropper det. Droppe sukkeret. Vi dropper mat, altså sjokolade og alt sånt. Te er noe, eller kaffe er noe greit, ja. Men søtsaker, det dropper vi. Så fristen for å melde seg på det er 5. desember. Da trekker jeg den 6. må det bli. Og så har dere da frem til 10. desember, da skal pakken sendes. Det blir 5 dager, 4 dager der, da, der dere får beskjed om hvem dere skal bytte med. Og så må dere da pakke den pakken og sende den senest 10. Og det er jo for å være sikker på at dere, eller mottaker, får pakken til julaften da. Jeg har i hvert fall syntes det har vært veldig artig å ha en sånn bytte, for at du aner ikke hva du får, du har ikke peiling på hva du får. Så ja, jeg synes det er kjempeartig i hvert fall. Og litt noen sånn ekstra ting å ha, koselige ting da å ha på julaften. Så meld dere gjerne på. Jeg laget en tråd i Revelry-gruppa mi som heter da Margrethe Soppekrok, så dere finner det inn på der da. Ja. Da hadde jeg vel en ting igjen. Skal vi se. Jeg skal da se på programmet mitt, eller hva skal jeg kalle, notatene mine. Ja. Her er en ting igjen, og det er da vi hadde jo podcast-treff her i september, og dere fikk jo da en kode dere kan bruke på Marion R, en liten påminnelse på det. Den varer ut oktober, så det er fortsatt noen dager igjen å bruke koden på. Koden er da podcast, og gir 20% rabatt på alt i nettbutikken til Marion R. Så gå inn på, søk på Marion R Design, eller Marion her, så finner de veldig mye fint der, og har mye fine sånn juleoppskrifter også, både våtta og i hvert fall våtta. Jeg tror jeg lurer på om hun har noen sokker også. Så gå inn og sjekk. Så fikk vi også den gaven fra Neo-Spinneri. Det er jo, jeg vet jo at det er flere som har hatt trekninger på sin gave, men min gave kommer trekning på nå. Dette er det to hesper. Det er norsk hvit sauvull, begge to. Grønt og natur. Og
Det sto vel kanskje ikke hvor mye det var. Da må jeg pakke opp, og det har ikke jeg noe lyst til å gjøre. Så er det litt reklame, og så er det, de ser noe rødt her, det er en pinnemåler. Så, jeg har trekt gaven, og vinneren ser de her nå. Tone Reinholdsen Gjelle, du har kommentert, og gratulerer til deg. Send meg adressa di på Instagram, eller hvor du vil, skal du si. Så skal jeg sende pakken til deg. Så, gratulerer til deg. Du har fått et helt nydelig garn du kan prøve. Ja. Så det var det. Da var jeg egentlig ferdig for den gangen her. Det ble ikke sånn kjempelang episode, men det er vel greit det jo. Hvor tid jeg kommer til igjen, det er det ingen som vet. Det blir vel i hvert fall ikke før jeg drar nordover. Det blir vel heller etterpå, tenker jeg. Ja, kjem plutselig, det er det jeg kan si. Det kommer alltid an på tid og ja, hva jeg har. Jeg kan fortelle meg en ting til, forresten. I desember så har vi noen stykker tenkt å ha en adventskalender på det som heter for Væskesneppen på Snapchat. Skrives sånn som under her, Væskesneppen og ikke Snappen, der vi driver og syr alt mulig unntatt klær. Da har vi en plan. Vi er 7 damer som kommer til å ha hver vår dag i løpet av uka med sying. Der vi syr forskjellige julerelaterte ting da. Så abonner gjerne på Væskesneppen. Kjempeartig å følge. Jeg sydde jo der på søndagen som var. Sydde, ja det var sydde de posene her. Og da er det sånn trinn for trinn sying der ser jeg, altså dem som følger Snappen kan sy med da. Og det er litt artig synes jeg. Og det som er veldig artig er jo det at når jeg syr, altså nå sist sydde jeg heran, når jeg da syr, så er det andre som syr med meg og som viser meg etterpå hva de har sydd. Det er jo kjempeartig, synes jeg. Så om dere ikke syr selv, så følg gjerne Væskesneppen for å se hva vi holder på med og se hva vi syr. Det synes vi er artig i hvert fall. Så da blir det en liten adventskalender, en liten snutt hver dag fra en av oss 7 som er med på dere der. Så det gleder jeg meg til. Da hadde jeg i hvert fall ikke noe mer. Da skal jeg sette meg ned og redigere episoden, og da er klokka 9 nå, så da tror jeg nok at jeg får ut den i kveld, og kos dere med. Eller rett og slett, jeg håper dere har koset dere med. Han er jo ferdig nå. Ja. Ja, tror jeg sier bare det. Så snakkes vi igjen plutselig en dag. Ha det!